Ok, jeg ser ikke musa. Ok, vi skal må gjøre video. Nei. Ok, du bestemmer hvordan du skal. Jo. Du må ta med meg så Miriam. Det blir vanskelig å få med mais. Og salat er godt, jeg blir med. Du skal ta halve munnen. Jeg har hatt nå, altså. Hva skal vi ta nå? Jeg skal ikke ha soy. Hør da. Nice. Dette smaker sikkert ikke. Havregryn. Jeg liker det med melk. Jeg liker havregryn. Selv om jeg ikke, egentlig, jeg vet ikke om jeg tåler melk. Tåler melk. Jeg tåler ikke melk bare. Smaker sånn. Jeg har på som frokost. Det var bare fett. Nei, telefonen min tåler ikke så. Det var mye. Er du klar? Ja. Det var lite. Du står og spytter mel oppi kakaoen din. Jeg synes det smakte godt, jeg. Må ha glemt kanel. Kanel. Klart, jeg kommer til å dø. Nei, da tuller. Da er jeg i mammas kanten. Ok. Jeg tror det liksom havregryn forbi det. Sånn. Klar. Ferdig. Det blir boblet i munnen min. Nei. Nam. Om du kødder, synes du det der dritt det smakte godt? Nei. Du vet at du er nødt til å stå og spytte mel og så på den. Nå er vi ferdig med det verste. Ok, hør. Miriam tåler ikke så, hun slipper vel nesten under. Det er en stor. Og vi har jo bare mel og sjokolade igjen. Nettopp. Ok, sånn. Nei! Greit, jeg trenger søren ikke skje til sjokoladen. Nei, men til mjøl. Ja, der har du en stor skje. Åja. Ok, jeg tar så mye kanel på. Jeg tar mer da. 1, 2, 3. Det er ganske sterkt. Okay. Mel. Det vil jeg nesten stå i her, fordi det vil jeg også, men jeg kommer til å spytte det ut. Det er liksom det. Det er litt gøy. Kan vi ta 2 skeier? Vi tar det oppi. Ja, tar det oppi igjen. Ok, er du klar? Det er bil. Det var læreren. Ja. Er hun læreren din? Ja. Sånn. Bra.
var sånn vi snakket. Å, du skal denne? Nei. Ja. Jeg kan telle den i 2. Ja, det kan vi gjøre. Jeg får ikke opp. Jeg får ikke det heller. Men skal jeg gå dårlig å dele sånne ting som er nærmere hverandre? Jeg også. Hvis ikke mobb meg nå. Nei. Han er for liten, du kan liksom ikke ta. Altså, jeg får ikke til. Ok. Det gjør vondt. Det var nøtter i den. Det var en til. Ja. Den kan du ta hvis du vil. Det var bansjons. Jeg tenkte at den går. Så må gå. Sånn. Nei. Jeg kan ikke ta den. Hallo? Ja. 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 Ha det. Hva var min dag? Ja. Ok, da stikker vi da. Snakkes. Vi snakkes, takk for at dere så på. Det ser veldig bra ut. Jeg kommer og rydder litt for middag der nå, liksom. Det er veldig rotet her. I came to win, to fight.